Var det hele bare en drøm? Ringeriksbanen, først lansert i 1858, vedtatt i Stortinget på 90-tallet, ferdig i 2024. Norge, industrinasjonen med lange tradisjoner i å bygge landet, leverte endelig. Det tok kanskje 150 år, men Ringeriksregionen vokste, næringslivet blomstret, kollektivtilbudet var fantastisk. Men så, på vei til Sundvolden stasjon, slo det han. Det var bare en drøm. Hvordan i helvete er dette mulig? I dag ga de borgerlige partiene klarsignal til å bygge Ringeriksbanen. Det betyr at det blir mye lettere for folk på denne siden av fjellet å komme til Norges vakreste by. Reguleringsplan for den nye Ringeriksbanen og E16 ble lagt fram i dag. Regjeringen lover at Ringeriksbanen vil bli bygget. Ringeriksbanen vil være et av de viktigste samferdselsprosjektene for en ny regjering ledet av Arbeiderpartiet. Det har vært nok løftebrudd fra den regjeringen vi har nå. I dette er Ringeriksbanen en ny intercity-strekning som vil avlaste Oslo-regionen. Arbeiderpartiet garanterer igangsetting av Ringeriksbanen og 316 i 2022. Første gang jeg hørte ordentlig om Ringeriksbanen, det var når jeg akkurat hadde startet på videregående. Da var det kakeskjæring opp på Sundvolden og alt mulig sånt. Det er 10 år siden. Og fortsatt ikke en meter er bygd av banen. Jeg kan fortsatt ikke forstå hvorfor. Altså, jeg har laget nå en tidslinje med, ringeriksbanen.com forresten. Men jeg har egentlig kanskje ikke forstått alt rundt det hele. Jeg har laget tidslinja, men jeg tviler på at jeg kan alt om dette. Selv om jeg bare har gått ut fra alt av nyhetsartikler. Det kan nok hende at jeg må høre med flere folk til denne dokumentaren, som jeg nå skal lage. Jeg ønsker meg lykke til. Og innover her så er det kupeer, sånn som faktisk har begynt å gå igjen på Bergensbanen i dag. Og det er jo sånn at hvis du kommer i en sånn kupé som dette her, og en av dem var en Fleksnes, så blir det veldig langt å kjøre til Bergen, altså. Nei, jeg skrev flere bøker om tog, men det er jo fordi at tog er jo interessant av flere årsaker. En ting er at det er teknologisk interessant, en annen ting er jo at det er jo spennende geografisk, og hvordan dette her binder landet vårt sammen. I det rommet her så er det jo veldig, veldig mye historie fra Bergensbanen. Bergensbanen åpnet i 1909. En helt ny strekning ble lagt mellom Hønefoss og Voss. Altså, planene hadde jo en forholdsvis langt bakteppe da. Det var ikke sånn at man startet dagen etter. Men likevel så var det kort beslutningstid, og når man først besluttet å bygge banen, så kostet, altså den var kostnadsberegnet til et statsbudsjett sånn røffelig, og man gjorde det.
Allerede i 1885 ble en ringeriksbane drøftet som en mulig forkortelse av Bergensbanen. Men det skulle ta over 100 år før det første stortingsvedtaket. Og det har jo vært stukket ut traseer et utall ganger som kan dokumenteres her i arkivet på Norsk Samferdselshistorisk Senter. I dag så tar det jo veldig mye lengre tid å bygge en bane, fordi det er så veldig mange andre forhold som skal hensyntas da. Den gangen så var tiden en annen, og det var annerledes både med HMS og med teknologi og det meste, så man bygde. Og man bygde med de risikoene som man hadde. Men det er jo klart at ved kortere kjøretid mellom Oslo og Bergen, så vil banen bli enda mer attraktiv. Og ikke minst så vil man da kanskje kunne konkurrere med flytrafikk på en helt annen måte. Nå er det over 30 år siden stortingsvedtaket om banen. Milliarder er brukt på planlegging, men allikevel er ikke en meter bygget. Hvordan er det egentlig mulig? Jeg heter altså Jan Erland Aspenhus. Jeg er banemontør og har jobbet i Bane Nor og i baneavdelingen på T-banen i Sporveien i Oslo. Og er i dag banemester på Norges lengste museumsjernbane. I tillegg så er jeg i fylkesstyret i Buskerud Sosialistisk Venstreparti. Hva vil du si er grunnen til at Ringeriksbanen ikke kommer? Det er jo manglende politisk vilje da, når alt kommer til alt. Sånn veldig, veldig overordnet. Det er gjennomplanlagt, det er revidert opp til flere ganger for å optimalisere traseen og radarslag og hele pakka. Så, men den store frågan er klart at når du bygger jernbane på en strekning hvor det ikke er jernbane fra før av, så må du bygge hele strekningen på en gang. Og da blir det jo en stor pott på en gang å vedta og finansiere. Så jeg tror vel kanskje det er det som forsinker det sånn i det store og hele, som en politisk beslutning. Og så har det også da blitt kastet inn i senere år at det er et felles prosjekt med nye 16, som jo er sånn gjennomføringsmessig veldig praktisk, men det gjør også at prosjektet blir større og vanskeligere å vedta. Ringeriksbanen ble jo omsider vedtatt i Stortinget i 1992. Det var vel en hestehandel egentlig, mellom SV og Arbeiderpartiet. Og da fikk Arbeiderpartiet E16, at stamveien Oslo-Bergen ble E16, og at de fikk oppgradert ganske en god del strekninger av E16 gjennom Valdres, og så Lærdalstunnelen og Gudvangen-tunnelen og de der kjempeanleggene borte på Østlandet. Og så var da den andre delen av vedtaket, som var liksom SVs del av avtalen, da, var at vi skulle få bygd Ringeriksbanen. Og så har jo dette da blitt trenert, og det har ikke gått, og det har ikke vært penger, og det har ikke vært vilje, og det har ikke vært både ditt og datt egentlig. Et interessant eksempel på jernbanens betydning for samfunnene rundt Oslo var når Drammensbanen fikk en ny linje til hovedstaden på starten av 1970-tallet. En tur som i dag tar rundt 30 minutter. I 1973 så åpnet også da dobbeltsporet og firefelts motorvei til Drammen fra Asker, altså fra Oslo da. På det tidspunktet hadde Drammen kommune omtrent like mange innbyggere som Ringerike og Hola har til sammen i dag. Så vi har jo da i praksis på Ringeriksområdet samme tilgang til Oslo-området i dag som Drammen hadde på 50-, 60-, 70-tallet, minus en jernbaneforbindelse som ikke, altså den gamle Drammenbanen var en del lenger enn den eksisterende Drammenbanen, men den var ikke 3 ganger så lang reisetid, sånn som vi snakker om fra Hønefoss til Oslo. Så den situasjonen er ganske sammenlignbar med den situasjonen man bygde i den gangen, bortsett fra selvfølgelig at i dag er det mye flere som pendler, og det er mye mer biltrafikk. Så, da er vi tilbake igjen fra intervju med Jan Erland. Fikk hørt veldig mye teknisk, og litt sånn historie med Drammen, og egentlig alt sånn rundt. Men jeg skjønner fortsatt ikke hvordan man kan garantere og komme med løfter om å bygge denne banen gang på gang på gang på gang på gang. Det har vært vedtak 3 ganger, og det gir liksom ikke mening. Og den som kom med garantien var jo stortingspresidenten, og han skal være på folkemøtet i Hønefoss. Så kanskje jeg skal spørre dem. Vi snakkes der.
Så, du har vært her I dag og blitt grillet. Du har blitt spurt om dine løfter som du ga før valget I 2021. Og så I juni I år så stemte du ned I Ringeriksbanen til fordel for å kun ha E16. Hvorfor gjorde du dette? Så det jo slik at jeg hadde jo virkelig håpet at vi skulle både levere Ringeriksbanen og veiprosjektene I et fellesskap. Det var ikke flertall for at banebiten skulle komme I gang, fordi man prioriterte Arna-Stanghelle, som også viktig for Bergensbanen og det å koble øst-vest sammen. Men da var det jo viktig for oss da, at når ikke banen kom med det første øyeblikk, men skulle selvfølgelig investeres på fremtiden, fordi det hjelper jo ikke å investere på vestsiden hvis du ikke investerer også på østsiden. Det først da du klarer å koble landet sammen. Men da fikk vi jo til da, at man skulle prioritere at Skaret-Hønefoss, som virkelig en dødsvei, som den viktigste veiforbindelsen til Vestlandet mellom vest og øst, skulle prioriteres. Men det fikk ikke flertall for at veiprosjektet skulle komme I gang, selv om pengene var der. Så nå det jo avhengig av at et flertall I Stortinget faktisk stiller opp med pengene for at faktisk ting skjer. Men det her går jo litt imot det du garanterte, fordi du garanterte byggestart I 2022. Vil du si at du tok feil? Altså, jeg trodde oppriktig at når jeg kom med den garantien, at det var et politisk flertall, og alle de som jobbet med prosjektet da, Nye Forum for Bergensbanen, at man var enige om hvor man skulle starte I prioriteringen og byggingen, og at derfor, hvis det var midler, så skulle Ringeriksbanen være prioritert. Vi fikk heldigvis garantier rundt vei, men Stortinget ville det annerledes. Så nå det jo Stortingets ansvar å sørge for at penger kommer på bordet, slik at man faktisk kan komme I gang, enten det veiprosjektet eller det baneprosjektet. Men her bruker du ordet garanti, som du akkurat sa med E16 også, om veiprosjektet. Der brukte du også ordet garanti. Garanti jo et veldig sterkt ord sånn sett, og man kan nok ikke garantere noe før det på papiret. Vil du komme med en beklagelse på at du brukte ordet garanti I stedet for «jeg vil prøve»? Ja, altså jeg har ikke noe problem med å beklage ting. Altså jeg har sagt også at vi kan gjerne diskutere det tekniske I Nasjonal transportplan. Jeg synes også at det en stor utfordring, for det handler om tilliten til oss politikere. Men nå går jeg tilbake på det igjen. Kan du beklage på at du brukte ordet garanti og ikke... Altså hvis folk opptatt av at jeg skal beklage for det, så beklager jeg det. Altså det ikke det viktigste for meg å ha en krangling om ordet beklage eller ikke. Kan jeg få komme med en liten teori? Det var sterke krefter I Arbeiderpartiet og Senterpartiet I Østfold og I Innlandet som frykta Ringeriksbanen utifra sine lokale interesser. Og de offret Ringeriksbanen som et nasjonalt prosjekt. Og det hele blir krona med å plassere den ordføreren I Norge som aller mest mot Ringeriksbanen I ministerstolen. Det en teori som kan være noe hold I. Dette Embrik Luxengard, journalist I Hallingdølen. De har fulgt debatten rundt Ringeriksbanen tett de siste årene, spesielt med tanke på banens betydning for Hallingdal. Da banen ikke ble prioritert av regjeringen etter det forrige stortingsvalget, lanserte de denne forsiden som gikk nasjonalt. Det har jo en samferdselsminister nå som før han kom I den posisjonen var ordfører I Fredrikstad og omtalte Ringeriksbanen som, når den kom inn som intercity, som en togrøveri. Slik at det var ikke Hallingdølen som lanserte begrepet togrøveri, det hadde Nygård alltid gjort. Men da med motsatt fortegn. Byggingen av Ringeriksbanen utsatt nok en gang. Strekningen har vært planlagt I årevis og skal kutte 1 time av reisetiden mellom Hønefoss og Oslo, men regjeringen vil ikke gi 1 krone til togstrekningen. I 2022 foreslo regjeringen å splitte bane og vei I prosjektet. Samferdselsminister Jon Ivar Nygård sa til NRK at prosjektet måtte bli mer modent før det kan bygges. Forståelse for at det skuffelser knyttet til prosjekter som utsettes. Samtidig så lever vi I tøffe tider, hvor det må gjøres tøffe prioriteringer. Og derfor så det sånn at en rekke store prosjekter må utsettes, fordi vi prøver å dempe prisveksten og bidra til at renten ikke stiger mer enn det de må. Så vil regjeringen bygge dobbeltspor fra Råde til Fredrikstad, som hjembyen til Nygård. Først estimert til å koste 23 milliarder I 2024, nå 19 milliarder.
Opposisjonen den gangen, Arbeiderpartiet særlig da, var jo veldig hissig på og syntes at den borgerlige regjeringen jobbet for sent og ville ha fortgang på saken. Og så kom det et regjeringsskifte der Arbeiderpartiet kom i posisjon. Og vi var jo da veldig spent på at nå blir jo banen realisert da. Så det var utgangspunktet vårt. Og så når jeg begynte å sjekke litt, når Nygård kom i posisjon som samferdselsminister, og det hadde gått noen måneder, så begynte vi å etterlyse planer for Ringeriksbanen. Og da fikk vi litt signal om at det drog litt på det. Det var ikke snakk om å komme med noen bevilgning eller noen vedtak i nærmeste fremtid. Så da begynte vi å følge med og bli enda mer nysgjerrig på dette her, og følge jo det her fremover mot statsbudsjettet i 2022. Og med den historikken vi har hatt når det gjelder samferdsel og Hallingdal, og kanskje særlig Arbeiderpartiet, så begynte vi å lure på om det var en gjentagelse av det som skjedde i 92. Med at det var oppsett til Arbeiderpartiet som kom i posisjon og vraka Hallingdal til fordel for Valdres, og ville en ny Arbeiderpartiregjering vrake Ringeriksbanen en gang til, så ville det være ganske oppsiktsvekkende. For politikerne i Buskerud, fra både Senterpartiet og Arbeiderpartiet, så virker det som jeg tror på det at de kjemper for det, men de møter tydeligvis motstand i eierpartiet. Og det er noen krefter i de to partiene som jobber mot Ringeriksbanen, helt åpenbart. Vi jo helt klare på at vi vil prioritere dette prosjektet med en oppstartsbevilgning i 2026, sånn at prosjektet kan komme i gang. Det nesten pinlig at Stortinget 3 ganger har vedtatt dette prosjektet, altså første gang i 1992. Enda så altså dette ikke kommet i gang. Dette med på å skape politikerforakt, og det gjort store investeringer i forkant her, for eksempel i kommunen her, når det gjelder både vei, vann og kloakk, barnehager og skoler. Folk tvunget til å flytte fra hus og hjem. Det innløst 33 eiendommer fordi at banen skal bygges, og så skjer det ingenting. Og i respekt for de menneskene som har måttet flytte fra hus og hjem, så mener vi at dette må på plass så fort som mulig. I 2024 så var det i spørretimen der hvor han kom med tall for Østfoldbanen, som var X-moms, mens Ringeriksbanen var lagt fram med moms. Statsråden ønsker heller å bygge jernbane i hjemkommunen Fredrikstad. Det jo sånn at vi kommer alle fra et sted, og det skal hverken være til gunst eller ulempe for den regionen man kommer fra, min tilnærming til det. Og så registrerer jeg jo at sammenligning mellom Fredrikstad og Ringeriksprosjektet, hvis vi skulle gå inn i den debatten, så koster altså Ringeriksprosjektet 3 ganger så mye. Det i hvert fall en kreativ måte å gjøre det på, for å få frem det prosjektet han ønsker å løfte frem, kontra Ringeriksbanen som han ikke ønsker. Og jeg har jo vært i mange disputter med samferdselsministeren i spørretimen i Stortinget. Jeg har stilt mange skriftlige spørsmål til han om dette her. Og jeg føler at han ikke opptrer helt redelig ved å presentere tall på den måten som du refererer til her. 20. juni 2024 skulle Stortinget stemme over splittelsen av prosjektet. Ved å splitte det opp så ville det for det første bli dyrere, det ville ta lengre tid, og det ville ha større miljøkonsekvenser. Og dette var jo opplysninger som samferdselsministeren ikke hadde kommet med til Stortinget. Så når den saken kom ut, så begynte det å rulle ganske bra. Det var mange spørsmål i spørretimen i Stortinget og mange oppfølgingssaker. Så gikk det jo, som alle kjenner til, at SV berga Ringeriksbanen i de forhandlingene, og fikk beholde det som fellesprosjekt. Det ikke alle som like positive til dagens debatt om Ringeriksbanen og E16.
En diskusjon som har fått lite oppmerksomhet i forhold til den politiske debatten, banens innvirkning på klima og miljø. Den nye traseen nemlig planlagt gjennom flere vernede våtmarksområder og naturreservater. Områder som rike på ulike typer dyreliv. Man kan gjerne snakke om Ringeriksbanen, at man vil gjerne ha på, men vi må begynne liksom å snakke høyt om den andre delen som går utover dyrelivet. Jeg synes jo det skammelig at man som voksen bare unnlater å nevne det med et eneste ord, når man først vil bruke mye plass mot offentligheten for å si hvorfor det så bra. Så det det som frustrerer meg med, så kan jeg også være med å snakke om hva skal man gjøre da, ikke sant? Og så videre, hvorfor kan vi ikke ha noe bane? Jo, kanskje vi kan ha det, men vi nødt til å ta inn over oss disse andre tingene, og hvordan vi kan bøte på det først, da. Og da vil jo et av viktigste poenget mitt altså i hvert fall komme til et sted hvor vi ivaretar det vernet som allerede på plass, altså fra 2018, før vi begynner å planlegge en så stor rasering av disse våtmarkssystemene. Ja, den her altså litt fæl da. Det her en helt vanlig skade på en svane som har gått til en ledning, og den lever. Jeg vet ikke om dere ser det, men det jo skjelett da. Og den vingen, den skal egentlig være helt motsatt vei. Jeg ser det går en hvit i ledningen der. Ja. Det som sagt litt uverdig da, og så bare hoppe helt over det greiene der. Det her vel det samme. Det betyr ikke at folk slemme eller noe, til de ikke sier det, men det virker som de ikke tror på det. Det flere rødlistede arter i områdene som kan påvirkes av samferdselsprosjektet. Blant annet finner man vipe, sothøne og sandsvale flere steder langs traseen. I Norge finnes det ulike typer vern. Vi har landskapsvernområder, vi har biotopvernområder, vi har sjøfuglområder, vi har nasjonalparker, og så har vi naturreservater. Og naturreservater står for den strengeste formen for vern vi har i dette landet. Og det man har valgt, det jo ved tidligere Sunnhordland naturreservat, da har man valgt å flytte grensen rett og slett under planprosessen for å kunne muliggjøre at traseen skal gå da den planlagt at den skal gå. Og det å flytte på den grensen, det i strid med både naturmangfoldloven, altså regjeringen har jo valgt å bare overkjøre det lovverket og endre verneforskriften for naturreservatet, men i utgangspunktet det i strid med naturmangfoldloven. Men så det ikke bare nasjonal lovverk som blir overkjørt eller endret på, men det også internasjonale verneavtaler, fordi Sunnhordland naturreservat, Juveren, det områder som har Ramsar-status, det vil si at den inngår i internasjonale verneavtaler som skal sikre at våtmark består også frem i tid. Her så har vi også igjen da, sammenhengen mellom alle forstyrrelsene i de naturreservatene som vi allerede har, hvor det ikke blir gjort noe for å få noe bedring på det. Så det her med naturopplevelser og ta vare på det også en del av det her med allmennhetens rett til fri ferdsel og oppleve disse tingene da. Så det vil jeg si også et kjempeviktig ansvar for voksne å ivareta disse, så barna våre og fremtidige generasjoner skal kunne oppleve det samme. Jeg jo selvfølgelig skuffet over en del holdninger og at de ikke snakker om disse tingene, men jeg alltid sånn at jeg vil alltid høre på hva andre sier. Både Natur og Ungdom, Naturvernforbundet og Miljørett paragraf 112 blant flere organisasjoner som har vurdert ulike muligheter til å flytte traseen. Åsa og Nittedal har vært nevnt, men så langt har ingen av forslagene blitt prioritert politisk i annet enn utredninger. Enn så lenge, så om vi i hvert fall kan begynne å ta vare på det som vi har vernet fra før av, om ikke annet. Så jeg må bruke all min tid og energi på å snakke for disse stakkars dyra, og det vil jeg jo gjøre på best mulig måte, og det ikke plass til så mye annet. Så. I 2017 ble interesseorganisasjonen Banevokterne stiftet for å fremme byggingen av Ringeriksbanen. Bestående av lokalpolitikere og andre frivillige i regionen har de tatt en aktiv rolle for å fremme jernbaneutbyggingen.
blant annet gjennom politisk påvirkning, folkemøter, debatter og andre arrangementer. Banevokterne fokuserer spesielt på banens miljø og økonomiske fordeler for å styrke Ringeriksregionen. For oss på Ringerike har det blitt helt avgjørende. Det handler om hvordan regioner kan bli sterkere, hvordan vi kan tiltrekke oss folk, hvordan vi kan bygge gode samfunn. Dette binder Norge sammen mellom to av de største byene vi har. Jeg heter Lars Olsen. Jeg har jobbet ganske lenge i Ringerike kommune. Og i den forbindelsen så jobbet jeg en god del med spørsmål om, altså samferdselsspørsmål. Altså da ble det jo særlig E16 og Ringeriksbanen. Så da jeg gikk av med pensjon så følte jeg at jeg hadde litt mer å bidra med. Og så hadde jeg en sånn halvveisavtale med forrige ordfører også, at vi må prøve å få til et eller annet som omfatter vanlige folk. Så etter at jeg hadde hatt litt pause, så ble det til at vi fikk med noen, og så startet vi den foreningen, Banevokterne. Kommunen og befolkningen rundt har forventet det. Det er blitt lovd fra Stortinget, rett og slett, at dette her skal komme. Vi har fått beskjed om å investere masse penger i en befolkningsøkning som vi kunne forvente. Det er brukt 2,3 milliarder kroner i statlig planlegging. På et eller annet tidspunkt så vil det tvinge seg frem en lekkasje fra Oslo. Hvor skal alle disse menneskene i Oslo bo? Det er jo ikke plass til å bygge veldig mye mer der. Når du har fylt opp Drammen og fylt opp Lillestrøm, så er vi jo ganske sånn naturlig neste valg, da. Det har blitt utarbeidet flere rapporter og analyser som peker på økt befolkningsvekst i Ringeriksregionen som følge av banen. En rapport av Multiconsult fra 2021 spår opp til 8000 nye arbeidsplasser i Hønefoss-området dersom banen bygges i nærmeste fremtid. Jeg tenker at forkortelse av Bergensbanen og bygging av Ringeriksbanen er noe av det viktigste som kan skje i våre distrikter i den tiden vi lever i nå. Jeg tenker på alle som har mistet hus og hjem langs traseen i vårt distrikt. Så det er mange som har offret mye her. Jeg mener at det ikke er forsvarlig at plutselig skal det flytte 50 000 mennesker til Ringerike uten at man har vei og bane. Tenk deg den trafikkbelastningen vi vil få da. Jeg tenker også dette med å være ung i regionen vår, da. Både i Hallingdal og nedover på Ringerike, og Hole selvfølgelig. Hvis vi skal beholde unge folk til å etablere seg og komme tilbake etter studier, så må det også være attraktive områder å bo i. Og det må være lett tilgjengelig til jobber også utenom distriktet vårt, altså da tenker jeg inn mot Bærum og Oslo. En ny undersøkelse av Norstat for NRK viser at nesten 7 av 10 i Buskerud er positive til Ringeriksbanen. Banevokterne har tatt en aktiv rolle før stortingsvalget i 2025. De har over 1000 følgere i sosiale medier og over 125 betalende medlemmer. Poenget er jo å få fram behovet for at vi får moderne samferdsel til Ringerike, og at ikke vi skal være den eneste byen eller byregionen på Østlandet som må slite med antikvariske samferdselsløsninger. Dette prosjektet er et pilotprosjekt når det gjelder noe som heter økologisk kompensasjon. Og det dreier seg om at man tar inn over seg at ja, det har noen negative konsekvenser, men vi kompenserer det så godt vi kan, og så er det satt av store arealer som vernes for all ettertid, og som finansieres av prosjektet. Det er veldig, veldig tilfredsstillende sett fra naturhold, at vi greier å få et så stort og viktig prosjekt med så lite arealbeslag. Ringeriksregionen er så i bakevja fra Drammensregionen og Kongsberg. Det er jo veldig trist å se. Så vi henger langt bak, og nå er det på tide at vi trår til og sier at nå er det vår tur. Jeg synes det er veldig interessant at man må lage en interesseorganisasjon for å i det hele tatt få oppmerksomhet til bil- og baneprosjektet.
som det er Ringeriksbanen og E16, men også på hva slags innvirkning togbanen har når den ikke blir bygget, men lovet hele tiden, men også hvis den blir bygget. Men nå skal vi snakke med noen som er både innenfor næringslivet og kulturlivet i Hønefoss. Hva fikk deg til å bestemme deg for at du skulle male dette? Ja, nå har jeg malt det som et maleri, men det er jo egentlig en illustrasjon. Det er fordi at jeg har fulgt den debatten i veldig, veldig mange år. Selvfølgelig mange tiår. Og så har det på en måte bare blitt en gjentagelse. Så da fikk jeg en assosiasjon til en bok jeg har lest som heter Animal Farm. Den heter Kamerat Napoleon på norsk, av George Orwell fra 1948. Og det handler om en gård hvor alle dyrene er misfornøyd og kaster på en måte ut bonden og tar over styringa, og så lager de en visjon for at de skal utvikle. Og de skal lage en vindmølle, og det loves at når den blir ferdig, da blir det bra. Sånn at, og utviklingen i virkeligheten går ned og ned og ned og ned, og den vindmøllen blir aldri ferdig. Og så ender det opp med grisene som da ledet opprøret, at de ligger i senga til bonden da. Og derfor så tenker jeg at den kamerat Napoleon får en rolle her, for at han beundrer på en måte fremgangen av Ringeriksbanen da, som går bare i sirkel på Ringerike kommunets våpenskjold på et flagg, gravlagt, er tanken. Jeg er jo veldig stolt av det vi har fått til hittil da. Nå kommer jo Sandvika-tunnelen over til Skaret, står ferdig i disse dager. Nye tunneler, 4-felts, fantastisk. Og så er det stopp. Det er en klassisk Ola Nordmann at vi ikke fullfører prosjekt. Det er jeg skuffet over. Nils Håvard Tronrud har hatt en lang og mangfoldig karriere innenfor næringslivet, helt siden han startet med tekstil i Hønefoss i 1970. I 1986 åpnet han butikker i Lillehammer og Oslo. Og da ble det mye pendling. Og jeg hadde 20 år i Oslo City, så det var vel en belastning, for å si det sånn. De senere årene har han engasjert seg lokalt i Hønefoss, gjennom blant annet handel, ulike foreninger og startet stiftelsen Glattvet Brygge. Det har nok vært litt sånn for og mot dette med Ringeriksbanen og ny vei, men totalt sett så er det ikke noe tvil vi trenger. Ringerike kommune har investert ca. 3 milliarder kroner, mye penger for en liten kommune. Det er bygd 2 barneskoler, 1 ungdomsskole, det er bygd nytt renseanlegg, nytt vannverk for 60 000 mennesker. Det blir jo lei deg når du har brukt mye penger, og hvem er som får regninga? Det er jo byggerne i Hønefoss som må betale for det vi har bygd, og det er ikke tilflytning til Ringerike. Det har vært ganske rolig de siste årene, og vi er rigget for noe helt annet. Det er vanskelig å si hva som kunne ha vært, men Ringeriksregionen knyttet enda nærmere Oslo og omegn vil ifølge rapportene se store endringer. For det første så vil vi fått mye flere pendlere. Altså et tog til Sandvika, dobbeltspor jernbane, bruker 20 minutter inn, uten å stå i kø. Med 1 stopp, eller 2 stopp. Det vil si at det å bo på Ringerike, tror jeg, eller Hole, eller Jevnaker, som har kommet seg veldig bra, er et pluss. Vi har store friluftsområder, masse vann, Nordmarka, fine skimuligheter, kort vei til Vikefjell, Norefjell, kort vei oppover til Hallingdal og Valdres. Og så tror jeg vi ville fått en næringsutvikling. Det er folk som vil investere hvis du får ekspertise, og det trenger vi vel utenfra. Spesielt sånn som Eggemoen i dag, som har bare spesialfolk. Og det er en interessant utvikling, både med droner som de er kommet langt med, så den er spennende. Men vi hadde slitt veldig, tror jeg, med infrastrukturen når det gjelder vei. Vi har spist så mye bløtkake ut på Sundvolden, gjennom Hønefoss og oppover Hallingdal med politikere, at de burde ikke vise seg igjen. Nå som banen har vært snakket om så veldig lenge, og som blant annet Høyre har kommet og lovet denne banen nå i 2025, har du noe troa på at banen kommer?
Nei. Ja, det er feil sagt. Fordi at jeg tror banen kommer. Jeg tror at prosjektet Banevei i helhet er riktig, og ikke nøl med det i dag. Men det er mange som sier at man skulle ha delt i to. At det var vei den ene, og så bygd banen den andre. Men nå er vi presset til å få begge deler, og jeg tror det kan være en effektiv måte å bygge på. Jeg så at Erna var ute igjen, men jeg har jo sett Erna på Sundvolden med bløtkaka, så svaret mitt er nei. Jeg stoler ikke på henne. Så da skal vi intervjue et ektepar som har bodd i Hole, som nå bor på Jevnaker. De har da solgt boligen sin i denne prosessen her, så det hører litt med dem hvordan hele prosessen har vært. Ja. Inngangspartiet der, ikke sant? Gangen. Stemmer. Så den delen der, ja, stemmer. Det var den som... den har vi bygget på da. Utgangspunktet så har jo prosessen vært veldig mentalt krevende, fordi du har hatt en, på en måte, hvis du kaller det for trusselen, om Ringeriksbanen som bakteppe. Gunilla og Geir bodde nemlig i dette området, hvor banen er planlagt rett gjennom boligfeltet. Der hadde de et hjem de la mye innsats i. Det bygde vi i 2005. Og da var det ingen planer i det hele tatt om noe Ringeriksbane den veien, så ja, så i 2012 da, så kom jo planene durende. Over 30 eiendommer, inkludert hus, hytter og gårdsbruk, har blitt kjøpt opp av staten for å gi plass til prosjektet. Flere av disse eiendommene har blitt stående tomme og forfaller. Andre, inkludert det gamle huset til Gunilla og Geir, er nå blitt om til utleieboliger i stedet for å rydde plass til banen. Vi ba jo selv om å bli løst inn, for vi orket jo ikke å sitte i det presset lenger. Og i vår alder også, som er 65 pluss begge to, så hadde ikke tid til å vente på om Ringeriksbanen kom eller ikke. Mellom 60 og 80 husstander kan bli direkte berørt av planene. Flere huseiere har beskrevet forhandlingene om takst og utflytting som krevende. Men ikke tatt hensyn til de mange menneskeskjebnene bak en sånn innløsning, da. Og særlig når innløsningsprosessen er såpass uklar som man er i Norge. Hadde det vært sånn som i Sverige, hvor du får taksten pluss 25%, that's it. Da vet alle at hva du får for huset ditt. Men her må du forhandle om hver eneste krone til gardiner og til sofa og nye møbler og alt, ikke sant? Ja. Og da går jo også advokatutgiftene opp i været, fordi du må ha hjelp til å orientere deg i et sånt landskap. Når vi kjøpte huset her, så måtte vi bygge om. Og det var jo en lang prosess på nesten et år. Vi måtte jo bo på Viksenga og ha 2 husholdninger i et og et halvt år før vi kunne flytte inn her. Og det også er jo kostnader som vi ikke har fått igjen på en måte, da. Strømkostnader, kommunale avgifter og alle sånne ting. Så økonomisk har det ikke vært noe suksess. Altså det eneste er at vi betalte da ikke husleie på Viksenga. Ja, vi hadde en kontrakt på at vi kunne bo der ut i august en eller annen gang. Og nå føler jeg at vi har landet her. Vi fortsetter livet vårt her. Og så det påvirker ikke meg, i hvert fall, i den grad lenger. Det var veldig godt å slippe den belastningen med å leve den usikkerheten. Men det er klart det er en prosess, fordi Viksenga, sånn som det var i utgangspunktet, var jo et fantastisk boligfelt. Med gode naboer, og de fleste bygget jo nye hus. Alle begynte jo på ny, og vi ble kjent med hverandre. Det har vært et fantastisk nabolag og sted å bo på.
Jeg bare tenker på den der faktum at man da har endelig lagt det fra seg. Da. At det ikke det som fokuset deres nå. Nei. Fokuset deres å bare legge det fra seg. Ja, nå skal vi fortsette å bygge opp livet vårt her. Og så på en måte har vi vært veldig heldige, fordi før vi flyttet til Hole, så bodde vi rett borti der. Så vi har ikke bodd på denne siden av Jevnaker, men vi kjente kommunen. Så Jevnaker sto først på lista, hvis vi klarte å finne hus her. Det var ikke noe selvfølge at vi klarte det, men... Nei, det var jo ikke det, men det var jo ønske siden da kom vi nærmere sønner og barnebarn, da, så det var jo fint. Og jeg må si at jeg nesten litt sånn slått tilbake, for jeg har vel egentlig bare lest litt detaljer, og at det folk som har solgt huset sitt og alt sånt, men at det går an i Norge å ikke ha en prosess for å... Det blir jo nesten lurt. Du sitter og bor i en usikker fremtid, og det sånn, ok, men skal du selge? Skal vi ikke selge? Å nei, vent, banen den kommer nå, og så kommer den ikke. Men i deres gamle boligområde på Viksenga det ikke alle som fikk tilbud om å bli kjøpt ut. Ja, hallo. Yes, hei sann. Jost? Nei, 1 av 5 som ikke har blitt kjøpt ut, og ikke fått tilbud om å bli kjøpt ut ennå. Ja, for dere sitter jo basically naboer. Så det jo... Ja, det jo 10 meter ned til naboen som har kjøpt ut allerede. Ja. Og så det et par stykker som ikke har godtatt tilbud ennå, som ikke i kjøpsprosess ennå. Mens resten av hele nabolaget jo borte. Og alle andre boliger nå utleieboliger. Ja, det har jeg skjønt. Så i praksis så har det vel egentlig ødelagt boligmarkedet her. Hvis jeg skal selge, og har lyst til å flytte noe annet sted, så må jeg selvfølgelig opplyse om at Ringeriksbanen planlagt rett under beina mine, og at jeg satt ut sensorer rundt på eiendommen, som skal oppdage om det vibrasjoner som gjør noe i forhold til når de skal begynne å bygge. Den store fordelen, eller forskjellen, at vi står på grunnfjell, mens naboen på 10 meter på nedsida står på oppfylte masser. Så per definisjon så mener de da at huset vårt står støtt uansett hva de gjør under. Og det mulig at det gjør, men samtidig, vi kunne jo tenke oss å bo her nå, men vi har noen barn som snart flytter ut, og det kan godt hende at vi kunne tenke oss å bo et annet sted. Leilighet eller lignende, men vi sitter egentlig fast i huset, siden vi da rett over den planlagte linja. Så vi får alle de negative konsekvensene, og vi får ikke muligheten til å velge om vi ønsker å være her i den perioden, eller ønsker å bli kjøpt ut. Nei, jeg håper jo at banen kommer, og at vi blir kjøpt ut. Jeg tror jo i utgangspunktet at banen positiv for Hole. Vi har jo en dødsvei i dag, som går fra tofelten, der vil den avsluttes, til forbi, til og med forbi Hønefoss. Så det hadde vært en stor fordel både for oss og egentlig for samfunnet at den hadde blitt bygd. Tror du at Ringeriksbanen kommer? Jeg har jo ingen tro på at dette noen gang kommer. Det alt for stor motstand, og den tar mye våtmark. Vi vet ikke, rett og slett. Jeg har tenkt på en konklusjon. Men hvordan står det egentlig til med togene våre i Norge? Tror du kommer til å høre Ringeriksbanen ut i løpet av livet ditt? Det det som så vanskelig, jeg vet ikke. Men jeg vet i hvert fall at Krøderbanen, den går. Selv til at toget går veldig sakte, så går det på tida. Det det viktigste. Jeg har tatt tog flere steder i verden, både i Europa og i Asia, men ting virker mer som at det går på skinner der enn her i Norge. For hvordan står det egentlig til med togene andre steder i verden?
På topp når det kommer til punktlighet og utbygging finner vi Japan, hvor 99% av alle tog innenfor tiden. Hakk i hæl finner vi Kina, som har en punktlighet på mellom 95 og 98%, og verdens største utbygging av jernbane i verden. Så, da vi på toget fra Beijing til Shanghai. Det kommer til å ta 4,5 timer. Det jo 1300 kilometer for å reise dit, så det blir jo 250 kilometer i timen da, til gjennomsnittsfart. Her hjemme i Europa det Sveits som ligger på topp med en punktlighet på 95%. Også Nederland går i tet med sin punktlighet på 91%. Men den raskest voksende jernbanesektoren finner vi i Polen. Ikke bare har landet massive investeringer i å bygge ny jernbane, men den kan også skimte med en punktlighet på rundt 90%. Her i Norge ligger punktligheten på 86%. Statistikken ekskluderer buss for tog. I tillegg har vedlikeholdsetterslepet på jernbanen økt til over 33 milliarder kroner. I det minste vi ikke like ille som tyskerne, der punktligheten varierer mellom 60 og 70%. Faktisk så ille at Sveits så seg nødt til å kutte flere linjer over sine landegrenser fra Tyskland. Men det en del faremomenter som vokser seg frem her til lands. Kostnadene for å bygge øker, flere baner blir skrinlagt, og oppslag om pendlerkrise farger norsk media. Hva det vi har glemt som vi kunne før? Det har ikke vært en enkel konklusjon å lage til denne dokumentaren i det hele tatt. Når man både snakker om naturvern, men samtidig et folk som har lyst på en bane som de har blitt lovet i alt for lang tid. Samtidig så tror jeg at politikere ikke kommer til å starte prosjektet fordi de ikke ser behovet for å bygge denne banen. Så lenge vi har en samferdselsminister som ikke vil ha Ringeriksbanen, vel å merke. Men jeg kan fortsatt ikke si hva du skal mene om dette her. Fordi det har konsekvenser for folk som nå sitter i en usikker fremtid. Og det akkurat den usikre fremtiden som må rettes opp i.